Da var vi her da. Den videoen her vet jeg at det er utrolig mange som har vært spente på. Og jeg tror faktisk ikke jeg har hatt så mye engasjement rundt en ting jeg har gjort, eller sagt, eller stått for, eller fullført, som med det greiene her. Jeg har i cirka et år nå prøvd alt innenfor trening. I fjor så vet dere at jeg la ut mange Nelly Bli Sunn-videoer hvor jeg trente med personlig trener. Jeg fikk hjelp av henne til kosthold, og jeg trente med henne 2-3 ganger i uka eller noe sånt. Jeg fikk jo ikke særlig mye resultat ut av det, fordi at jeg trente såpass lite som det jeg gjorde da. Jeg sluttet å møte henne i sånn, ja når var det da, juli-august eller noe. Grunnen til det var fordi det begynte å bli dyrt for meg. Det er ræva dyrt med PT, og jeg fikk ikke de resultatene som jeg hadde lyst på. Etter det så havnet jeg i en ganske dyp depresjon. Var ganske godt på vei inn igjen allerede da jeg begynte å trene, men treningen hjalp meg veldig mye ut av det. Hele året i fjor har vært skikkelig ræva, og det er veldig vanskelig å prøve å få til trening når du har det sånn. Men allikevel så har jeg prøvd selv. Jeg har prøvd apper som dere har sett, og jeg har prøvd å spise sunt, og jeg har virkelig villet det. Men jeg har syntes det har vært utrolig vanskelig, og jeg fikk det bare ikke til. Dette her har jeg også gjort i 2020, frem til sånn starten på april. Så søkte jeg, og jeg søkte, og jeg lastet ned apper, og det kostet penger, og jeg kjøpte treningsapper, og fikk notification, now it's time, bla bla bla. Men det var ingenting som jeg klarte å henge meg fast på mer enn et par dager. Jeg har heller ikke så veldig mange rundt meg som trener. Jeg har et par her og der, men vi trener litt forskjellig, og det har ikke vært noe treningsstudio, og så er det vanskelig å møtes, og så bare, nei, det gikk ikke for meg. Så jeg begynte vel egentlig smått å gi litt opp, men så satt jeg og surfa på YouTube og kom borti en YouTuber som heter Chloe Ting. Det er en amerikansk fitness-YouTuber som har et eget program på internett som heter ChloeTing.com. Det første jeg så da jeg gikk inn på hennes YouTube-kanal var utrolig mange visninger. Hun da reagerte på at folk tok hennes treningsprogram. De lagde da altså en versjon à la den jeg sitter og lager nå. For meg så har trening vært en ganske stor del av mitt liv, og jeg har vært veldig aktiv store deler av mitt liv. Jeg kan telle på flere enn to hender hvor mange sporter jeg har gått på, og jeg har alltid vært i aktivitet. Derfor så har jeg på en måte aldri klart å legge fra meg den treningsbiten. Alle de som jeg bor med nå, ingen av de trener, ingen av de jogger, ingen av de gjør noen ting. Så det her gjør jeg fordi at jeg selv har veldig lyst til å trene, men det har bare vært veldig vanskelig å komme ordentlig i gang. Når man skal trene, så er det veldig viktig at man selv vil det, og det er veldig mange som skylder på at de ikke har motivasjon. For min del så har ikke jeg verdens største motivasjon hver eneste dag jeg heller, men jeg har bestemt meg for at jeg skal gjøre noe, og da gjennomfører jeg det. I hvert fall, jeg lå i senga og så på disse videoene her, og jeg så det var jenter som hadde gått ned sykt mye vekt. De hadde fått masse muskler, og hun Chloe, hun bare wow, ikke sant? Og når man på en måte ser det sånn at det her er et 2 ukers program, så blir man veldig fort revet med. Jeg bestemte meg i hvert fall for at det her vil jeg prøve ut, og begynte allerede dagen etterpå. Det var vel rundt dag 2 eller 3 jeg bestemte meg for at det her er noe jeg har lyst til å lage en video ut av, og jeg begynte kjapt å dele det her på Instagram. Det har vært, og det er fremdeles veldig interessant for dere, og jeg har teaset dere jævlig lenge, fordi jeg har vist resultater på Instagram, og folk har spurt meg mye, og jeg har svart på en del greier, og det er mange som spør om når videoen kommer ut. Jeg har ikke vlogget så veldig mye, fordi at det har ikke vært fokuset mitt, fordi jeg er redd for at det tar vekk fokuset mitt, at jeg skal vlogge hver gang jeg trener. Jeg har vlogget sånn kanskje 10 ganger eller noe sånt nå når jeg har trent. Så den videoen her er i hovedsak at jeg sitter og forteller dere hva slags opplevelser jeg har hatt, og hvordan jeg har følt på det da. Jeg hadde motivasjon nok til det å starte fordi jeg var såpass nysgjerrig. Jeg var nysgjerrig på å se om det fungerte på meg, om jeg kunne få de samme resultatene som disse andre jentene. Jeg har noe synligere resultater enn andre, mens jeg også har mindre resultater enn andre der igjen. De første dagene med trening var utrolig tungt for meg. Ikke bare var det tungt fordi jeg ikke har så mye muskelmasse i kroppen, men jeg fikk heller ikke til øvelsen jeg skulle. Jeg ble ofte demotivert fordi Chloe, som hun heter, hadde øvelsene og kjørte øvelsene veldig fort.
De varte veldig lenge, og jeg tok utallige pauser. På hver av disse øvelsene så står det hvor lang tid det tar, cirka, for å fullføre disse videoene. Og jeg brukte den første uka som regel 2 eller 3 ganger lengre tid enn det. Men det jeg lærte meg, det er det at poenget er ikke at man skal gjøre det like fort, men at du gjør øvelsen ordentlig og i ditt eget tempo. Fordi sånn tiden gikk, så fikk jeg til øvelsene mye bedre. Jeg fikk mindre vondt i korsryggen fordi jeg lærte meg hvordan jeg skulle ligge, fordi jeg har prøvd det i så mange dager. Jeg tok mindre pauser, og jeg ble fortere ferdig. Nå så er jeg akkurat ferdig med dag 6. Altså, jeg blir like svett hver gang, men jeg blir ikke like sliten lenger som det jeg ble egentlig de 3 første dagene. De var de verste dagene. Jeg bruker kortere tid, jeg blir mindre andpusten, jeg får mindre vondt i halsen, jeg klarer flere øvelser etter hverandre uten å ta pause, og jeg er bare sånn, girl, går det så fort, eller er det bare placebo? En ting som jeg også har merket er at etter uke 2, fordi jeg har gjort denne challengen i en måned nå, var at jeg drakk mye mindre vann, fordi jeg ble mindre sliten, og jeg... Det her var jo livet mitt i 2 uker på starten. Og jeg har blitt fysisk sterkere. Jeg kan fremdeles ikke ta mer enn 1 push-up helt ned. Men det jeg er glad for er at jeg nå kan bære min egen vekt. Det kunne jeg ikke for en måned siden. Helt til starten så var planen at denne videoen skulle kun vare over 2 uker. Men jeg så at det var flere av de jentene som hun Chloe reagerte på som hadde gjort i en måned og fikk mye bedre resultat. Og det ville jeg også. Jeg tenkte at hvis jeg først skulle gjøre denne challengen så ville jeg gjøre den dobbelt så bra. Dobbelt så lenge, så dere fikk dobbelt så bra resultat. Det som er veldig morsomt å se på i ettertid er når jeg sitter og redigerer disse klippene her. Så kan jeg se hvor mye flinkere jeg blir til å gjøre øvelsene. Forskjell på holdningen i kroppen min. Ja, jeg har kanskje ikke gått ned så mye vekt, men det har heller på en måte ikke vært fokuset mitt. Fokuset mitt er den challengen jeg gjorde, nemlig Shred Challenge, at jeg skal bli mer fit. Og fit, det kan du også være med litt fett på kroppen. Jeg kommer til å linke til hennes nettside i beskrivelsen, og jeg kommer også til å linke til den challengen som jeg har gjort nå i en måned. Nei, jeg har faen ikke tatt opp lyden. Kødder du? Det som skjer når du går inn på siden hennes er at det kommer opp 2 knapper. Store og Programs. Så trykker du deg inn på Programs. Og nedover her så får du 25 dagers Hourglass Challenge. 25 dager Slim Thai Challenge. 28 dager Flat Tummy Challenge. Og her kommer vi da til den siden som jeg kjører og har kjørt. Så det man ser nedover her er at man har dag 1, dag 2, dag 3 og så videre nedover. På dag 1 her så kan man se at det tar 23 minutter cirka å gjøre disse 2 øvelsene. Så det man gjør er at man trykker inn på den første bildet der, og da kommer man inn til en YouTube-video. På dag 1 så er det 2 thumbnails, det vil si at da skal du gjøre begge de 2 på den dagen. Prøv å gjøre det med så korte mellomrom som mulig, at du ikke gjør den ene øvelsen på morgenen og den andre på kvelden. Det fungerer dårlig. Fordi det som er et problem for veldig mange, og grunnen til at man kanskje ikke får det resultatet man vil, det er at for eksempel, hvis du vil jobbe med magen din, så hjelper det ikke at du tar 100 sit-ups hver eneste dag, eller 1000 sit-ups hver eneste dag. Selvfølgelig så får du et kind of resultat, men det som er viktig med å følge sånne her program er at du gjør alle øvelsene, fordi at øvelsen før den øvelsen du gjør nå har noe å si for den øvelsen du gjør nå. Fordi at musklene henger sammen, og det er veldig viktig at du trener dem i riktig rekkefølge. Så for eksempel, hvis hun gjør en øvelse som du ikke klarer, så må du prøve å få det til, hvertfall. Fordi jeg lover deg, det blir mye enklere etter hvert. 2 av disse videoene på 14 dager, så står det optional. Jeg tror det er 2, det er hvertfall 1. Den har jeg gjort, rett og slett fordi jeg ville ha det beste resultatet. Jeg er litt sånn skuffet, egentlig ikke overfor meg selv, fordi kroppen min takler det kroppen
kroppen min takler. Men jeg skulle gjøre denne challengen i en måned, men så fikk jeg vondt i høyre skulder, begge knærne mine og venstre ankel, og det gjorde vondt å ta squats, og det gjorde vondt å reise meg opp fra dosetet. Jeg vet at jeg har svake knær, fordi det sa min PT da jeg trente med henne, at jeg måtte ha øvelser som var spesielle for svake knær. Så jeg har rett og slett pushet meg for hardt. Du har cirka en rest day i uka, som vil si at jeg trente 6 dager i uka, og det var ikke kroppen min vant til. Jeg pushet meg så langt jeg kunne, hver eneste gang, og det er heller ikke kroppen min vant til, så kroppen min har fått maksimal etterfølge av det her. Og det suger skikkelig, så jeg gjorde alt i alt 3 uker og 2 dager, eller noe sånt. Så nå er det cirka 4 dager siden jeg trente sist, og jeg har fremdeles vondt. Jeg begynner å bli ganske rastløs og irritert. Jeg savner å trene, og jeg savner den følelsen av en treningsøkt. Så jeg håper at kroppen min blir bra igjen snart. På denne her 2 ukers shred challengen så er det også mageøvelser, den ene videoen. Altså det er jo, for dere av de som velger å hoppe ut i det her, så starter alltid hver eneste dag med 2 videoer som er de samme. Den ene som heter gjør denne for å miste vekt, og mageøvelser. De 2 videoene gjør du hver eneste dag, da pluss ekstra som armer og bein. Og en ekstra mageøvelse-video som er helt jævlig tung, men den er kort. Jeg har prøvd å gjøre kun den mage-challengen, men du må også bruke hender og du må bruke bein i noen av øvelsene, og da har ikke jeg fått det til å fungere. Så det jeg gjør er at jeg slapper mye av nå i håp om at kroppen min blir bedre, og jeg vil ikke lage noen varige men i kroppen min, så jeg må høre på kroppen min. Ta en shot hver gang jeg sier kroppen min! Så når kroppen min har fått den avlastningen den trenger og er klar til å trene igjen, som jeg håper er om hvertfall et par dager, så skal jeg hoppe over på 8 ukers shred challenge. Som vil si at det tar cirka 2 måneder før neste Nelly Bli Sunn video kommer ut. Det som er så veldig fint med hun her, Chloe, er at hun gjør øvelsene med deg. Det er en liten timebar helt øverst i høyre hjørne som viser hvor lenge du har igjen av en treningsøkt. De 5 siste sekundene av hver øvelse så står det også nederst i venstre hjørne hva slags øvelse som er det neste. Men med tanke på at jeg har gjort den challengen her nesten hver eneste dag, så har jeg lært meg hvilken rekkefølge neste utfordring kommer da. Det som jeg har lagt merke til også når jeg gjør den challengen her, er at jeg ser alltid opp på den timebaren når det er 9 sekunder igjen. Jeg skjønner ikke hvorfor. Vet ikke om det vil si at jeg bare klarer å trene fullt i 15 sekunder, I don't know. Men det er veldig mange øvelser jeg synes er veldig harde, og det er ofte jeg legger meg ned, slapper av i 3 sekunder, og så er det opp igjen og fullføre, og det er helt lov. Det er mye bedre å gjøre det på den måten, i stedet for å gi opp og bare lukke dataen og gå. Så kommer vi til resultatet. Mitt utgangspunkt var jo ikke så veldig ille, hvis jeg kan si det sånn. Det jeg har merket veldig godt er at mye av love handlesene jeg hadde på siden har gått ned. Jeg er jo bygd litt rart, ikke rart da, men jeg har i hvert fall litt bredere hofte, og så går det på en måte inn under hofta, og så er rumpa mi ganske stor, så jeg blir liksom sånn, så jeg sliter veldig med å få den der hourglass som veldig mange kvinner drømmer om. Men som jeg har vært ærlig med meg selv om hele tiden, så er det på en måte ikke kroppsfasongen min jeg vil gjøre noe med. Det er mer at jeg vil bare bli fit, jeg vil se sunn ut, jeg vil føle meg sunn, og jeg vil bli sterkere. Jeg har definitivt blitt sterkere. Jeg, som sagt, så klarer jeg nå en push-up. Jeg klarer nesten 2. Og for meg så er det veldig bra. Jeg har veninner som er så tynne og svake, som bare blup, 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 og jeg skjønner ikke. Jeg snakket litt med Isabelle om det, og hun bare, ja, men du har jo så stor rumpe og sånt, det veier jo litt, det vet du. Bare, ja, ja, det gjør kanskje det. Men jeg er kjempefornøyd, og jeg føler meg mye lettere i hverdagen. Jeg føler meg mer positiv, og de dagene jeg trener, så spiser jeg også veldig sunt. Jeg lager ofte middager som inneholder kylling, og jeg har begynt å spise grønnsaker til hvert eneste middagsmåltid. Jeg drikker kun vann med isbiter, og jeg drikker det hele tiden. Jeg er veldig glad i vann. Fordi er det noe jeg sliter med, så er det noe som kalles for water weight. Any extra water being held in the body is referred to as water weight. When water weight builds up in the body, it can cause bloating and puffiness, especially in the abdomen, legs and arms. Water levels can make a person's weight fluctuate by as much as 2-4 pounds in a single day. Der var min kjempeflotte engelske på plass. Men water weight er direkte oversatt til norsk vannvekt, fordi kroppen vår består av veldig mange prosent vann. Og jeg har merket at jeg har for eksempel veid meg på morgenen, og så har jeg veid meg på kvelden, og da kan jeg veie 3 kilo mer.
og det er bare vannvekt. Når jeg ser meg i speilet rett etter jeg står opp, etter jeg har ligget i senga lenge, så er jeg på det tynneste jeg kan være. Noe som er utrolig irriterende. Jeg har aldri slitt med vannvekt ellers, men etter hvert som jeg har blitt eldre, så har jeg slitt mye med det. Men noe av det som reduserer vannvekt er faktisk å drikke mer vann, fordi kroppen din har bare en viss mengde vann, sånn at når du drikker vann, så skylles ut gammelt vann, og du får friskt vann i kroppen. Jeg har så å si også sluttet å drikke brus. Jeg spiser sjeldent godteri. Jeg prøver å kutte ut saus til middag, for eksempel, og ta rømme i stedet for. Jeg spiser yoghurt og kesam med frukt og bær og granola og sånt til frokost, eller egg. Jeg spiser også mye knekkebrød. Jeg spiser mye som ikke har så mye karbohydrater, og jeg prøver å spise mest mulig ren mat, som vil si lage mer ting fra bunnen av, og ikke bestille mat ute, fordi at man vet aldri hva som finnes i den maten. Og det er som regel mye mer fett og karbohydrater enn du trenger. Men det jeg pleier å gjøre er at i stedet for å ha en cheat day hvor jeg bare spiser masse dritt, så tar jeg meg heller og unner en is som dessert en gang. Jeg spiser mye rå brokkoli, det synes jeg er superdigg, og blitt mye flinkere til å spise frukt. Men helt til slutt så vil jeg bare si at jeg er veldig fornøyd med hvordan kroppen min ser ut nå. Det har jo blitt noen forandringer, man ser synligere sixpack på meg. Jeg sliter veldig med den underdelen av magen, og det er veldig vanlig for kvinner. Den er vanskeligere å få bort, den der lille bulken. Men jeg ser tydeligere, og jeg kjenner tydeligere musklene som er øverst på magen. Jeg er dritfornøyd med hvordan det ser ut, og jeg ser sunnere ut, jeg føler meg sunnere, og jeg er så sinnssykt glad for at jeg kastet meg ut på den challengen her. Og jeg utfordrer virkelig dere også til å gjøre det. Det er flere av dere som skriver til meg hver dag, nå er jeg klart, dag nummer 8, og jeg synes at det er supergøy. Jeg håper virkelig at det her har inspirert dere, og jeg kan ikke si nok hvor mange meldinger jeg har fått fra dere om hvor mye jeg har inspirert dere til å gjøre dette. Fordi jeg legger ikke bare ut at jeg trener, jeg forteller også at i dag er det en skikkelig drittdag, men jeg klarte det, jeg kom meg gjennom det, jeg svetter som en gris, men det føles digg, og så videre og så videre. Ellers så håper jeg at dere har det bra. Treningen for meg er absolutt det som driver meg i hverdagen nå, og det synes jeg er kjempedeilig. Jeg vil også si tusen takk til vennene mine som skriver til meg og heier på meg. Dere aner ikke hvor mye det betyr. Gjerne skriv i denne videoen her hva dere ønsker annerledes til den neste Nelly Lusund, så skal jeg ta det til betraktningen jeg filmer denne videoen. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen, og hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Over og ut!